Ja, da skal vi få trent på ei kamerattrening med Lars. Skal vi gå gjennom og vise hvordan vi skal gjøre det. Når du er klar, Lars, skal du få lov til å tippe rundt. Det du skal huske på når du tipper rundt og går ut av kajakken, det er å holde fast i kajakken og paddelåra di. Hvis det er mye vind, og det er ikke alltid det skal så mye vind til, så er det fort gjort at kajakken blåser vekk, eller paddelåra blåser vekk. Bare hold fast i den når du går rundt. Da er det bare å gå. Går det fint, Lars? Hører du det bra? Ja, veldig bra. Det som er lurt da når en tipper, er bare å prate med den som er tippa og høre om det går fint. Da kan du, Lars, bare hold fast i kajakken din, du. Først. Hold kontroll på den. Og så, det første jeg gjør da, er å padle fram til baugen av kajakken hans, Lars, og så tar jeg kontroll på den. Når jeg har kontroll på baugen hans, Lars, så kan jeg sette fast padleåra mi. Kan jeg bruke strekket eller tauet på sidene. Og nå må ikke jeg slippe den. Går det fint på det? Det går bra. Ja, skal jeg ta padleåra di? Gjerne det. Ja, da tar jeg padleåra. Så kan du, Lars, få lov til å zoome fram i baugen på min kajak. Når du kommer fram i baugen der, så kan du legge beina opp på sida. Supert. Veldig bra. Og der kan du bare ligge og holde fast. Så skal jeg snu kajaken hos Lars. Da tar jeg en hand på under tuppen. Og så tar jeg den andre handa på oversida her. Og da vrir han den rundt. Kan han bruke tauet også som er her. På noen kajaker så trenger han en del kraft for å få det rundt, men noen er veldig lette, så det må han nesten bare trene på i sin egen kajak. Når han skal ta kajaken opp på båten her, så skur han litt ut først, og så drar han godt opp. Får han godt opp, og da bruker han bare de tauene som er her. Ikke drag i strikka, for de kan slitne. Spenn opp sånn, da kan jeg gjerne vende kajaken imot meg, for da ser jeg hvor mye vatten som er igjen. Når kajaken er nesten helt tom, da kan jeg skune ut igjen. Så starter det viktige, og det er å få Lars opp igjen i kajaken her. Da skal du bare få lov til å ligge der litt, Lars. Og nå skal vi vri oss litt rundt, sånn at det blir lettere for deg å se på videoen. Greier du å holde fast i den kajaken, Lars? Veldig bra. Dette skal vi padle fram. Alt for at det skal se lettest ut på video. Sånn. Da kan du slippe det. Klipp imot. Der. Det jeg skal gjøre da, legger kajaken parallelt med hverandre. Og så er de motsatt vei av hverandre. Det som er viktig da når jeg har tømt kajaken nå, er at jeg drog baugen opp og tømte nå. Hvis det ikke, så vil ikke vattnet fare ut av nå. Sånn. Da, Lars, kan du få summe på utsiden av kajaken din. Bare hold tak i kajaken og hold fast i den hele tiden. Når jeg ligger og støtter nå, så er det veldig viktig å bruke disse dekkslinene som er fremme om cockpiten. Ikke hold det her i cockpiten. For da er det fort gjort at vi glepper når han Lars skal gå og putte beina ned i. Da, Lars, skal du få legge deg så flat du er som du er i vattnet, få beina godt opp bak deg og ha litt avstand, og så skal du få ta litt fart og få overkroppen din opp på kajaken. Helder du bare fast der og ta tak i min kajak også. Sparke godt med beina. Sånn, ja, det er veldig bra.
Ja, nei, det er godt. Veldig bra. Når jeg ligger på siden sånn, og støtter meg på kajaken, da er jeg veldig god stabilitet, for da vil jeg ikke tippe. Når du skal gå inn i kajaken nå, Lars, kan du få ta høyden ditt bakover mot bakenden av kajaken din. Og så putter du beina inn i cockpit. Så holder du kroppen din så lav som mulig hele veien, og får begge beina godt inn. Så skur du deg forsiktig inn i kajaken, og enda litt til, slik du får rumpa deg rett over cockpiten. Før du snur deg nå, så er det lurt å ta spruttrekket ditt, som du har over rumpa, og brette det litt opp, så slipper du å sette det på deg. Du kan også ta tuppen av spruttrekket og ha den i munnen. Så vrir du deg rundt. Hvis seteryggen blir litt skjev nå, så bare setter du den på plass også. Sånn. Og nå er det veldig viktig at jeg holder Lars helt til han har fått festet spruttrekket sitt. Og alt er klart. Det er veldig fort gjort å slippe nå. Og da er det fort gjort å tippe, for Lars han stoler på meg. At det er helden nå. Er du klar? Jeg er klar. Ja, hvis du bare støtter deg litt på meg, så skal du få paddelåret av det. Vær så god. Skal jeg ta paddelåret av meg. Og da er vi klar til å paddle videre. Bra. Godt jobba. Takk til. Da skal Lars få lov til å demonstrere en egen redning. Og versjonen vi skal gjøre i dag, det er det vi kaller for en cowboy-redning. Og det krever ikke noe annet utstyr enn litt god trening og litt balanse. Så når du er klar, Lars, så kan du få lov til å begynne. Når Lars tipper nå, så er det viktig at han holder fast i paddelåret sitt og i kajaken, og har kontroll på den. Og så svømmer han helt fram i baugen sin. Det han skal gjøre nå er det som er litt vanskelig, og det er å tømme kajaken. Så samtidig som han har kontroll på åra si, nå lar han den i mellom beina, så skal han løfte litt på baugen, og da sparker han godt med beina, og så løfter han på baugen og prøver å få den litt opp. Da vil du gå litt under med høyden ditt. Men da, etter lenger du greier å holde det, etter mindre vatten blir det i kajaken. Etter mer trening du har, etter bedre greier du tømmer nå. Så det bra ut? Veldig bra jobba, det så veldig fint ut. Da skal han få lov til å hoppe seg opp på. Og da er det alltid lettest å gjøre det bak cockpiten. Da også legger han seg så flat som mulig. Og bruker beina og sparker godt i det han går opp. Og han holder overkroppen sin lavt hele veien. Så får han en fot på hver side, for da har han også balansen i sjøen og på kajaken. Så kan han få dra seg litt framover. Så skal han prøve å dra seg så langt fram at han får rumpa over cockpiten. Og da kan det være at han henger litt fast i spruttrekket. Et godt tips der for å unngå det, er det før en går opp på kajaken, er å gjøre som Lars gjør nå, ta det og holde det fast med munnen. Haker han seg fram, når han får rumpa over cockpiten der, så skal han få lov til å ta paddelåret sitt i begge armene. For nå vil han gjerne ha litt støtte i det han skal røyse seg opp, og da kan han bruke paddelåret sitt. Dette krever litt trening. Sånn, Lars. Da skal du få se om du får rumpa deg ned i setet først. Veldig bra. Når du får rumpa deg ned i setet først, så får du lavest mulig balansepunkt i kajaken, og kajaken blir mest mulig balansert. Så er det forsiktig med en og en fot ned i kajaken. Gjerne å bøye seg litt bak. Og så den andre. Hvis han har litt liten cockpitåpning eller har lunge bein, så kan dette være litt utfordrende. Så der er det viktig å passe på å trene med sin egen kajak og finne ut hvor lett eller hvor vanskelig det er å få til.
Får ikke en det til i hele tatt, så må en kanskje vurdere å se på en kajak med større cockpit-ordning. Han har lårt med seg en pumpe, og da kan han pumpe ut det siste av vattnet. Det går også an å bare padle inn til land og tømme kajaken sin der. Det viktigste er å komme seg oppi. Etter mer vatten som i kajaken, etter mer ustabil vil kajaken føles. Da er det ikke alltid så lett å få på spruttrekket. Det er fort gjort at det sklir litt tilbake. Med litt trening så går det også fint. Ja da, perfekt. Veldig bra jobba, Lars. Det var ikke så galt dette. Nei, bra.